Hei, det ser noe i stua vi har. Hei, hva er det du driver med? Hva er det du driver med? Hva er det du står sånn? Ja, du har røykutvikling her. Det er en brannøvelse. Ok. Ja, hva gjør du nå da? Nå tar jeg vann. Jeg tar vann fra kjøkkenet. Jeg tar brannapparatet. Det er litt for sent nå. Nå er det så mye røyk at vi må komme oss ut. Hvor er nærmeste veien inn ut da? Vi ser. Det er... Dette her har du vist litt grann, FP. Det er for sent nå å begynne å tenke på det. Vent da. Her er en dør. Hvorfor har du blomsten din stående foran rømningsveien din? Rømningsveien? Ja. Vi ser her. Hvor er nøkkelen til døra? Det vet jeg ikke. Nei, den bør du i hvert fall ha lett tilgjengelig. Og når du er hjemme, så bør den nøkkelen stå i. Så du slipper den stresset med å finne den hvis det først ulykka er ute. Det er jo enkelte ting som burde være i orden da, så vi slipper så mye røyk før vi får varsel. Hva kan det være? Brannvarsleren. Brannvarsleren din, ja. Hvorfor har ikke den gitt signal? Den... Oi! Den var festen med borrelås. Her er det ikke... Ikke noe batteri. Hvorfor er det ikke batteri i den, Per? Dette bør jo du sjekke. Ok. Ja, en månedlig sjekk på røykvarsleren, det bør du gjennomføre. Månedlig? Ja, det synes jeg. Og så skal du bytte batteri minst en gang i året. Alright. Og da putter jeg bare den her. Har du et nytt batteri? Der, ja. Der? Ja. Så kan du lukke den igjen. Så kan du prøve å sette den på plassen, så kan vi trykke knappen igjen. Der, ja. Der har vi den i orden. Ok. Men hvis det nå hadde vært flammer her inne, og det hadde brennet i, hva hadde du gjort da? Da... Kunne kanskje hatt noe, du har kanskje noe sjokkutstyr i leiligheten din? Ja, jeg tror det. Da, men jeg regner med at du kan bruke. Yes. Du har prøvd det før? Nei. Nei? Jeg har ikke det. Nei. Nei, men da tror jeg vi skal reise et annet sted og prøve det, men før vi gjør det, så skal jeg vise deg en video. Ja.